我的胶卷被手剪之后全部被打开了，我好心疼啊。其实我观察了一段时间，我发现现在很多过安检的那个检查包的那些东西，过安检的那些通道其实都是 film safe， 所以如果胆子大的话直接就放进里面安检就可以了。我爱喝奶茶，奶茶，奶茶，奶茶。现在是布拉格时间晚上9:10吧，长了个痘，我好累呀、啊。哦呵，他没有问问题。来欧洲就都这样，我上次去丹麦也是，一句话没跟我讲，然后我就觉得nærmer ut den ekte meg den langt ifra perfekte litt effekte meg jeg trodde det var Jesus når det vekte meg men det er lett å lure hele livet hele verden var på meg så jeg ga opp å få det til å forstå meg jeg kan lage middag der det samme for meg hva med frossen putte på meg jeg håper du har plass jeg håper du har plass jeg kommer helt alene og ikke med noe plass du kan si når jeg må skjerpe meg og sette meg på plass hvis du finner et vindu til meg oh, faen,
på min bekostning. Hvis du finner et vindu til meg, det er ingenting som fenger lenger, eller føles ut som en ekte følelse.